Endelig har den nye turjakka til 24 kommet. Finse softshelljakke. Noe av det verste jeg vet, det er når jeg har stramme klær på tur. Og det her er en jakke som jeg kommer til å bruke kjempemye, fordi den er utrolig stretchy. Og den er veldig behagelig å ha på, og den puster. Jakka er vann- og vindavvisende, noe som gjør at den kan brukes i alt slags vær. Jakka har tre forskjellige lommer, som er utrolig praktisk. Det som også er greit, er når du blir varm på tur, du har ventilering under armen. Jakka har også regulering ved hette og nederst på jakken. 24 sin finste softshelljakke finnes i blekkblå og støvrød. Jeg har i størrelse 44, Mari har størrelse 46. Og jakka får du kjøpt hos sportyplus.no.